Høyre leder Erna Solberg sa onsdag til TV 2 at hun aldri hadde hatt TikTok. Nå innrømmer hun at hun husket feil. Solberg hadde nemlig den kontroversielle appen i en periode i 2020, noe hun den gang fortalte flere medier om. Solberg lastet ned appen til sin statsministermobil i forbindelse med at hun deltok i en dansevideo. Og spørsmålet er hvor stort sikkerhetsutfordring appen TikTok faktisk utgjør. Justis- og beredskapsminister Emilie Enger Mehl bekreftet for første gang denne uken at hun har hatt den kinesiske appen på sin tjenestetelefon. Og Dagbladet har siden i høst forsøkt å få svar fra Mehl, som har nektet å svare. På plass i studio her hos meg så har jeg Hans Petter Nygård Hansen, kommunikasjonsrådgiver. Velkommen. Og velkommen til Geir Ramnefjell, politisk redaktør i Dagbladet. Jeg har lyst til å starte med deg, Nygård Hansen, aller først. Hvorfor utgjør TikTok en sikkerhetsrisiko? Det er det mange årsaker til, og jeg tror kanskje Emilie Enger Mehl er litt klar over det også, siden hun da bruker 4 måneder på å klare å innrømme det. Men en ting er all biometrisk data som TikTok samler inn om oss, blant annet for å kunne måle hvorvidt vi liker det vi blir eksponert for gjennom appen, til alt vi da velger å gi fra oss også av kontaktinformasjon, e-postadresser, hvor vi befinner oss, og så videre. I tillegg til at appen i seg selv er den sosiale medieappen som har flest sånne tredjepartscookies, og så samler inn masse informasjon som da blir videreformidlet til andre aktører, som vi ikke helt vet hvem er. På toppen av det så er det en kinesisk eid app, og alle kinesere, både selskaper og privatpersoner, er jo underlagt kinesiske myndigheter og opptrer som spioner hvis de får beskjed om det. Og appen følger heller ikke europeiske personvernregler, både hva gjelder GDPR og det at de ikke får lov til å sende data ut av EU om europeiske borgere. Mm. Og sånn kunne jeg fortsatt. Okay, ja. Dette er en av de verste appene som finnes. Og så kan man begynne å snakke om det skadelige knyttet til det rent mentale, men det er en annen diskusjon. Det er en annen. Ja. Men til deg, Geir Ramnefjell, dere i Dagbladet, dere har jobbet med denne saken siden i høst, og dere har stilt spørsmål til justisministeren om hennes TikTok-bruk. Hva slags svar har dere fått underveis? Nei, vi har ikke fått noe særlig svar. Hun har, på samme måte som hun har fortalt Stortinget, så har hun sagt at hun har forholdt seg til de sikkerhetsanbefalingene som foreligger. Og så har hun også pekt på sikkerhetsvurderinger rundt hennes bruk av ulike mobile enheter. Og det kom jo fram en ganske oppsiktsvekkende side ved det denne uka, hvor det viser seg at de sikkerhetsvurderingene om hva hun kan opplyse offentligheten om knyttet til hennes bruk av ulike mobile enheter, det er det tilsynelatende hun selv som har gjort. Og det har jo opprørt ganske mange i Stortinget, blant andre Erna Solberg, som mener at hun nærmest tømmer begrepet sikkerhet for innhold ved å si det på den måten. Men hva slags regler gjelder det for statsråder i forhold til å ha TikTok på mobilen sin? Er ikke de klokkeklare? Kan man tolke de som man vil? Jeg vet ikke om dere vil svare begge to på det. Nei, altså den forrige regjeringen hadde en praksis om at man ikke skulle ha TikTok på mobilen, og så hører vi nå at Erna Solberg ikke var bevisst det selv i 2020. Så dette er vel noe som har kommet på plass etter det. Og så sier også Nasjonal sikkerhetsmyndighet at ut fra de reglene som finnes, så er det å ha TikTok på tjenestemobilen, det er et brudd på sikkerhetsreglene på flere punkter for en statsråd. Men det ligger ikke noe direkte føring fra ministeren, men det er jo 2 ministre i denne regjeringen som har innrømmet å ha hatt det på mobilen, som har slettet det, Ingvild Kjerkol og Bjørnar Skjæran. Og det samme kunne jo for så vidt også Emilie Enger Mehl ha gjort, og fått saken ut av verden på et tidligere tidspunkt. Hans Petter, er vi rett og slett naive her i Norge, som ikke har et veldig tydelig regelverk knyttet til de på Stortinget, og ikke minst de som er statsråder, at her er det anbefalinger? Hvordan høres dette ut for deg? Ja, altså, for å svare på det første spørsmålet, ja, vi er jo, det er jo, finnes jo empiri på at Norge er blant verdens mest naive folkeslag. Det er masse positivt til det, altså vi har stor tillit, betyr det også, til offentlige myndigheter og journalister og politikere og så videre.
Samtidig så vi også da et av verdens mest digitaliserte land og et av verdens mest velstående land. Og det gjør jo oss også veldig sårbare. Og ironisk nok så var jo da Emilie Engemel også da på NSM, altså Nasjonal Sikkerhetsmyndigheters konferanse for å liksom markere åpningen av sikkerhetsmåneden, den samme måneden som da Dagbladet begynte å grave i nettopp hennes bruk. Og som en person som da representerer en relativt ung målgruppe, som vi vet også fra NITO-undersøkelser, er de dårligste når det kommer til egen personlig sikkerhetshygiene, altså 15-29-åringer, så burde hun definitivt vist bedre dømmekraft, rett og slett. Som en justis- og beredskapsminister. Dette er særs alvorlig. Ja, og Geir Amnefjell, hvor har på en måte kommunikasjonssjef, rådgivere, stabsjef, de som på en måte burde kunne regelverket når dere stiller spørsmål sammen opposisjonen gjentatte ganger fra oktober? Hva har strategien vært, tror du? Nei, det, jeg synes det litt vanskelig å forstå. Det vel hun, til syvende og sist hun selv som må ta avgjørelsen hva hun skal svare til Stortinget. Det jo hennes suverene rett å formulere de svarene både til oss og til Stortinget. Så det har vel ligget en motvilje hos henne mot å innrømme dette. Hun har kanskje ment at det ikke var noen stor sak. Men når man da kommer til det punktet at man faktisk må avklare spørsmålet, når hun må faktisk svare på hva som er de faktiske forholdene, så skaper det et stort problem for henne, for da har hun faktisk, ja, ifølge mange faktisk ført Stortinget bak lyset med de svarene som hun har gitt til nå. For hun kunne jo bare svart da hun ble stilt spørsmålet første gangen, både av oss og i Stortinget. Ja, jeg har hatt TikTok på tjenestemobilen, og nå har hun forsøkt å da pakke inn i alle mulige andre bortforklaringer, og det holder egentlig ikke. Da har hun i prinsippet brutt den såkalte opplysningsplikten overfor Stortinget, som er da en hellig regel som er, ja, det er i prinsippet nok til å felle henne som minister. Ja, kan det ende med det, at hun faktisk blir felt? Det kommer egentlig an på den videre håndteringen nå. Hun skal jo faktisk i Stortingets spørretime på onsdag. Da kan vi regne med at det blir ganske hett i Stortinget, og da må hun svare på spørsmålene. Hva hadde hun på den samme mobilen som hun hadde TikTok på? Hun har kalt det en ugradert tjenestetelefon, et begrep som hittil ikke er et kjent begrep i offentligheten. Og hun må svare på hvorfor hun ikke kunne opplyse om det med en gang. Hvis hun ikke har tilfredsstillende svar på det, så ligger hun tynt an, og da blir det opp til egentlig SV, som da sikrer flertallet for regjeringen i Stortinget, og bestemme seg for om de er fornøyd med disse svarene. Men egentlig så er det jo sånn at hun har brutt opplysningsplikten, så her lever hun nærmest på politisk nåde fra sine allierte på Stortinget. Nå lærer vi jo litt om TikTok da, når denne saken her kommer opp, og vi setter oss mer inn i det, Hans-Petter. Kan vi nok om TikTok? Det mange som bare laster dette her ned. Barn og unge, de scroller i timesvis. Journalister for eksempel, hva med deg selv? Hva slags forhold skal vi ha til TikTok? I utgangspunktet så burde vi ikke ha TikTok ferdig. Men når det er sagt, så er det jo veldig lett å si at vi ikke burde være på TikTok, at ikke vi burde bruke halve livet vårt som ungdommer på en plattform som alle andre er på, og så videre. Og det er nettopp derfor jeg mener at jeg slår jo alltid et slag for sterkere grad av regulering, men også at vi har da unge forbilder som tross alt da Emilie Engemel er da, som klart og tydelig som en justisminister, som en beredskapsminister, som en influencer, som en reality-stjerne, viser at hun setter nasjonal sikkerhet til side, fordi det er så himla kult å være på TikTok. I likhet med politiet også, som da på toppen av det hele skryter av at de hyrer inn 10-åringer når det er 13-års aldersgrense. Nå diskuterer man jo om man skal ha 16 år. Hyrer inn 10-åringer for å bli eksperter på TikTok. Jeg synes det, igjen da, det bekrefter og stadfester posisjonen Norge har som et av verdens mest naive folkeslag. Geir Amnefjell, som politisk redaktør i Dagbladet, har du TikTok? Nei, det har jeg ikke. Nei, og hvorfor det? Hva slags vurderinger ligger det der da? Nei, altså min vurdering er jo først og fremst tidsbruk, at jeg ikke har ønsker å bruke tid på det. Ikke at du ble overvåket av kineserne? Jeg tror vel at som gjester som var her tidligere i studio, hvis man ønsker å få tak i innhold på mobil, så kan man være utsatt for det. Men det er også retningslinjer som vi i Dagbladet følger, så
jeg følger jo også Dagbladets retningslinje, der det også sagt at det ønskelig at man ikke har TikTok på mobilen, med mindre man strengt tatt helt avhengig av det. Helt kort til slutt, jeg regner med at du ikke har TikTok. Nei, jeg må ha TikTok, jeg jobber jo med det. Jeg må jo følge med på hvordan det fungerer. Men så du fanget? Nei, jeg heldigvis ikke fanget, men jeg kan forstå at folk bruker veldig mye tid på det, for den algoritmen det mest sofistikerte verden noensinne har sett. Mm. Tusen takk skal dere ha, Hans Petter Nygård Hansen og Geir Ramnefjell.